Dette er så nydelig, så vakkert å være her oppe på toppen av Brikkefjell. Der er det Lyfjellområdet. Der er det hytteområdet. Så her er det rett fram. Nede der er det Telemarkshallen. Og så der er det Bø. Her er det Bø Elva. Og så der ser vi Nordsjøen. Så her venstre side er det Sauera kommune tidligere. Og så Nordsjøen, og så til høyre side er det Nome kommune. Fantastisk. Der ser dere så til høyre av det rett over fjellet, Blåfjellet, er det Seljordvatnet. Og så her er det toppen av Brikkefjell. Og så der er det Blåfjell. Jeg har lyst til å ta en tur til dit, men kanskje neste sommer. Det er en strålende sol. Og oppe er det klart på himmel. Fantastisk nydelig værforhold. Og det blåser litt grann nå, men det er ikke så mye betyr for å være kaldt, men det er varmt litt grann. Og så der er det mange navn som er skrevet opp stein. Det er nydelig, fantastisk. En fortsatt onsdag, og jeg gleder meg til å komme meg ned. Og så må jeg lage middag for meg selv. Takk for turen. Og så deilig.